Hallo, jeg Lima Alfa 6, November Charlie Alfa. I denne videoen vil jeg vise spionsender SE108. Og vi er nå trekt opp i fjellene, hvor spioner også under krigen holdt til for å sende hemmelige meldinger. Og vi er nå på 1430 meters høyde i Hallingskarvet. Og vi skal prøve å kalle opp en stasjon i Larvik, LA5 UF. Ja, her er vi i nærheten av Hallingskarvet. Så her har vi rigget opp en spionstasjon. SE108. Her har vi lagt ut et jordplan på bakken. Og antenne her, det er en 50 meter lang tråd. Da skal vi prøve å kalle opp motstasjonen vår. Det er LA5 UF i Larvik. Må først tune litt her.
Ja, da skal jeg vise detaljene i SE108. Den består av tre hoveddeler. Det er sender, mottaker og power. Den har spesielle kontakter her som gjør at de kan plugges i hverandre. Sånn, det er en komplett stasjon. Dette er noe jeg har laget selv, og det er for å skifte mellom antenna til mottaker og sender. Og her kan jeg lese antennestrømmen. Jeg kan, uten å bruke den, så kan jeg ha en antenne på sender og en på mottaker. Eller jeg kan bytte over når jeg opererer. Nå skal vi se på senderen først her. Her ser vi senderøret. Her er spolen. Antennetuner. Her sitter morsenøkkelen. Og den er til å plugge inn her. Sånn. Flott design. All merkingen her på boksen er på engelsk. Her har vi mottageren med frekvensinnstilling, reaksjon og volum. Her ser vi røra EF12, tre stykker. EF11 også. Her ser vi frekvensinnstillingen. Frekvensinnstillingen har tall fra 0 til 180, og vi må bruke denne tabellen her på poweret for å finne frekvensen da. Eller omvendt, finne frekvensen, og så finner vi da tallet. Her har vi krystallen, plugges inn her. Og her er power til batteriet. Det her settet er designet i 1943 for Abwehr, til bruk for spioner i fremmede land. Ja, nå har vi koblet opp hele. Nå har vi antennetilkoblingsboksen. Sender med krystall. Antenneutgang. Morsenøkkel. Her er mottageren med antenne. Så da er alt klart til bruk. Det er veldig kompakt, og det veier ikke mange kilo dette altså. Så dette ble brukt også da av spioner etter 2. verdenskrig. Da ble spioner som opererte i Østblokken utstyrt med dette settet. Så det var i bruk under den kalde krigen.